Marcos Lara foi operar. Ali perto, né? Um monte de filme mesmo. Ja, men jeg går bra. Hvordan er det i benken, bro? 170. Ingen problem. Å, satan, du. Nå, jeg bare køler så 80 som sånn. Kjekke biceps, bro! Oh. Damn! Du, man, det er kjekke som du gjør. 3 før, 2 etter. Standard, altså. Ja, man! Ja, man. Å, fy faen, så du er så sånn. Det er ikke godt. Hva faen, bro? De er dyre!